Ja, riktig god skjærtorsdag. I går på påskeonsdag ble jo alle arrangementer, alle posisjoner avlyst på grunn av dårlig vær. Nå i formiddag så skal det være opphold. Men akkurat i det posisjonen i dag skal starte, gjett om det skal begynne å pøsregne da. Ja, det skal det. Det skal hølje mer. Så det blir nok avlysninger i dag også, og i natt. Da kommer jo den viktigste av alle prosesjonene. Det er jo korsvandringen. Den hadde jeg tenkt å streame i natt på YouTube, men det er ikke vits å gå bort engang. Det er nødt for å bli avlyst. Jeg kan ikke holde på med så dyre, flotte figurer. Helt utrolig. Plasencia er det noen som stjåler kroner til jomfruen. Helt utrolig stjela. Jomfruens krone, det er virkelig råttent gjort. Ja, skal vi se hvordan været er i Stavanger og strømmen og sånt i dag. God morgen, her er været fra strømmen. Ja, det blir torsdag, og det er en tendens til noen solgreier her. Og det er jo lavliggende skydekkegreier, men det lar meg ikke lure på det. Det er noe meldt nok regn utover dagen, så dessverre. Men det blir jo ikke noe så kaldt. Det skulle ligge der rundt denne 4, kanskje opp mot 5 plussgrader. Så, men det er trist med det regnet. Det får liksom ikke helt den vårfølingen enda. Men ok, vi får ta det så det kommer. Ha en riktig god dag. Hei, hei. Ja, ta det så det kommer, vet ikke jeg. Jeg synes kanskje at det burde vært litt mer planlagt, det gode. Det har påske så tidlig på året. Jeg husker påsken i fjor, det var det nydelige været. I dag er det bare kaosvær. Jeg må igjen ta og drenere taket på Goldie. Da kommer det regne kraftig i kveld og i natt. Jeg sa at i natt så skulle jeg filme, eller hadde jeg tenkt å filme eller streame korsvandringen, men det er nå ikke før neste natt. Altså natten til lørdagen. Vi får se hva vi kan få til. Jeg håper at det blir opphold, men jeg har vondt for å tro det. I dag skal det være oppholdsvær helt frem til påskeprosesjonen skal begynne. Det er nærme San Lasso-akvadukten her, Rabo del Buey. Det hadde jeg tenkt å streame selvfølgelig. Det der oppholdsvær, så gjør jeg det. Det er jo ikke lange beden å gå. Men det må jo være... Det må være sånn at det... Det er ikke for kaldt. Jeg kan ikke ha... Det er jo temperaturen Ove snakker om. Det er ikke temperaturer for meg. Nei, det må være over 15 grader. Det er varslet å bli 16, så det er jo over 15 grader. Men hvis det regner, så blir det ingen stream. Nei, det er forferdelig det. Altså, i går ble som sagt alt avlyst. Og tenk hvis de må avlyse korsvandringen. Det er varslet forferdelig dårlig vær. Både i natt og neste natt. Til og med oppstandelsesdagen er det varslet dårlig vær. Nei, dere får ha en riktig god påske. Nå skal vi se om andre får tatt noen bilder i dag. Riktig god påske, alle sammen.